Jeg heter jo da Birgit Valla, som dere vet. Jeg er utdannet psykolog. Jeg har studert her i Trondheim. Jeg er veldig glad i Trondheim, har familie i Trondheim. Jeg er opprinnelig fra Hemnes kommune, som er litt sør for Mo i Rana. Nå bor jeg på Hamar. Der har jeg bodd de siste 15-20 årene. Og jeg har bodd litt rundt i hele landet, egentlig. Jeg kan vel sies at jeg er en litt sånn doer. Min misjon her i det yrkesaktige livet har vært å prøve å gjøre det. Jeg liker å få gjort, ikke bare snakke om det, eller skrive om det, eller planlegge det, men å faktisk gjøre det som jeg brenner for. Så jeg har jobbet både som kliniker i starten, og også litt nå faktisk. Og så har jeg jobbet mange år da, de siste årene som leder, men på lavest mulig nivå. Så jeg har hatt veldig tett kontakt med tjenestene, og jeg synes det har vært veldig gøy å skape ting, og få det gjort, og få til ting. Så jeg er en sånn doer. Så derfor er jeg opptatt av at dere skal få noe dere kan, at dere faktisk kan gjøre noen ting etter i dag. Da. Hva skal dere gå i gang med? Det har vært veldig gøy. Jeg skal begynne med å fortelle dere en historie. For det, jeg skal snakke om Stangehjelpa, jeg skal snakke litt om Oslohjelpa, men det er egentlig ikke om det heter Stangehjelpa, Oslohjelpa. Det med navn er faktisk ganske viktig, men, og det skal vi komme litt tilbake til. Men det som er viktig, det er jo det dere skaper sammen her i Trondheim, da. Uavhengig av hva dere kaller det. Dere må lande på det, men det er det dere skaper sammen. Og det som jeg har vært med på å skape både i Stange og etter hvert i Oslo, men også mange andre plasser i landet, for jeg er mye rundt og reiser i andre kommuner også, det har vært et prosjekt som har handlet om å ta befolkningen sine behov, befolkningen sine ønsker, men også hva det er som funk for befolkningen. Sånn at folk kan jo ønske seg så mye rart, holdt jeg på å si, uten at det nødvendigvis vil gjøre dem noe godt. Men det er liksom det de vet, kanskje. Sånn at det har også vært et prosjekt som har handlet om å se på hva er det som faktisk virker, eller hva er det som gir folk gode liv og livskvalitet, og alt det som Odina snakket om i sted. Og vi må følge med på, hvis vi bidrar til det, så kan vi fortsette med det, og hvis ikke vi bidrar til det, så må vi slutte med det. Og jeg må si, jeg tror at det viktigste av jobben ligger utenfor tjenestene. Sånn at dere så den der som Odina hadde i stad, med den mora og alt som var viktig for henne, og hvordan tjenestene var to små, eller det var noe to bolker bare der nede. Men problemet er at hvis vi i tjenestene lar tjenestene bli så himla viktig, så påvirker så vi gjør noe med alt det andre også. For at vi har en slags makt og posisjon i samfunnet. Så jeg har også vært veldig opptatt av det jeg den dag i dag, at vi må ikke gjøre oss selv så viktig, vi som jobber i tjenestene. Vi må gjøre oss selv kanskje litt mindre viktig. Og så må de som er i det daglige, enten det er fotballtreneren, eller naboen, eller barnehageansatt, at det er det som er de viktigste personene. Da. Så etter, jeg var ferdig utdannet her på NTNU da, i 2005, og jeg jobbet med tilbakemeldinger i 15 år. Så det jeg skal fortelle dere om, det er ikke noe jeg har liksom funnet på, eller at det er min idé på et vis. Jeg har bare systematisert det her og gjort det til noe. Men alle de tingene som jeg har gjort har kommet, har kommet gjennom tilbakemeldinger fra de vi er til for, befolkningen, eller de som oppsøker hjelp. Sånn at det er, liksom, det er de 15 årene med tilbakemeldinger, det er det jeg snakker om, ikke mine liksom, lure ideer, for det tror jeg ikke det har så mye. Men jeg har liksom systematisert det gjennom å lage tjenester. Og det som er det smertefulle i det her da,
som jeg skal begynne med, og som dere må være veldig klar over, det er at vi er ganske gode til å finne og lage nye ting. Det er ikke manko på å sette i gang, og i hvert fall ikke metoder. Det har jo liksom eksplodert med forskjellige metoder. Hvor mange veiledningsprogram er vi ikke oppe i sånne foreldreveiledningsprogram? Jeg tror, det er jo en helt haug av dem. og for bare smalere og smalere målgrupper, ikke sant? Nei, det, hvis det er sånn problematikk, så må du ha det her programmet. Sånn, så må du ha det her programmet. Og nei, det passer ikke helt. Så vi er ikke, det er ikke noe problem å lage sånne ting. Det som vi har litt vondt for, det er å slutte med ting. Så det er det som, det, når dere skal utvikle det her, så det å sette i gang ting, det synes vi jo er gøy, og det er inspirerende. Å slutte med ting kan være litt smertefullt. Men det er en stor og viktig del av det, av jobben som skal gjøres, er rett og slett å slutte med noe. Og det er jo vondt, for det er jo kanskje ting man har investert veldig mye tid i, veldig mye av karrieren kanskje har gått med på det, og så må man tenke, kanskje ikke det var så viktig, eller kanskje ikke det var så riktig. Sånn som han der New Public Management-fyren, han var jo ganske kul, og han sa, sorry, jeg tok feil. Vi må gjøre noe annet. Og det synes jeg, det er jo bra når man greier å ha det forholdet til det man har skapt, at ok, det her var kanskje ikke så lurt, kanskje vi skal gjøre det på en annen måte. Så det er det smertefulle. Det som var bra for meg, det var at den der smertefulle greia, den fikk jeg veldig tidlig i min karriere. Jeg skal fortelle dere en historie om det, bare for å liksom symbolisere, når det blir tøft for dere, så kan dere tenke på det, og gå tilbake til den historien. For den, det opplevde jeg allerede på studiet. Jeg var en ganske sånn flink student, egentlig. Jeg slukte pensum, jeg gjorde det jeg fikk beskjed om, jeg hadde, tok eksamen, i hvert fall sånn i starten, men jeg ble kanskje stilte litt mer spørsmål senere etter hvert. Da. Men jeg var ganske sånn, for så vidt pliktoppfyllende. Så jeg gikk faktisk på Lade, det var helt på slutten når det var psykologstudiet var på Lade, og da hadde vi jo en sånn poliklinikk der som vi hadde på slutten av studiet, der vi fikk tildelt, vi studenter fikk tildelt en barneklient og en voksenklient hvert sitt semester da. Så vi skulle jo liksom øve oss på levende folk, fordi første del av studiet var sånn teori og basalfag og eksamen og sånn, og så hadde vi klinikk da på slutten, og det var, liksom, det var det store. Det var endelig skulle vi gjøre det vi hadde drømt om, apropos drømmer. Og vi var delt inn i gruppe, vi var 4 studenter på hver gruppe, og så var det en veileder, og det var en psykologspesialist som skulle liksom overse at det her gikk forsvarlig for seg da. Og jeg fikk tildelt en barneklient, så det var den første som jeg fikk tildelt, og jeg gledet meg veldig. Jeg var veldig opptatt av barn og familier, liksom som deg. Jeg hadde lest opp masse meg opp på sånne familieterapimetodikk da, og hvordan man kunne liksom jobbe med barn og dynamikken i familien og alt det her. Sånn at jeg følte meg ganske godt forberedt da jeg skulle ha denne barneklienten min. Og det var en gutt, han var sånn 10-12 år, og han kom sammen med moren sin, og jeg gjorde liksom alt det som jeg skulle gjøre. Jeg tok anamnese, liksom utviklingshistorie hans sammen med moren, hørte med henne hvordan han hadde vært som når han var mindre og alt det her. Og så satte jeg i gang terapien da. Vi hadde et sånn lekterapirom på studiet, eller på den poliklinikken på Lade, og det var godt tilrettelagt for barn, og så hadde vi jo det her speilet, sånn at medstudentene mine satt jo og så på når jeg gjorde denne terapien, og så fikk jeg tilbakemeldinger og veiledning etterpå i gruppe da. Og jeg fikk veldig gode tilbakemeldinger. De her medstudentene mine, de syntes at jeg hadde så god relasjon til han gutten, og det var så spennende det han fortalte, og vi tenkte ut hvordan vi skulle gå videre, og hvordan jeg kunne forstå det i lys av familierelasjoner, og det var, liksom, jeg tenkte, det synes jeg var kjempespennende, og det her følte jeg fikk til da. Og mor, av og til var hun med inn, og av og til satt hun på venterommet da, og så hadde han gutten alene. Og så gikk nå det her semesteret, og jeg fulgte den metodikken da, som jeg hadde valgt, som skulle passe for han etter læreboka. Og så gikk semesteret frem mot sommeren, og så skulle vi avslutte.
Og så avslutta jeg med han gutten, og så skulle jeg ha et sånn siste samtale med moren. Og da kommer hun, jeg var litt ute i juni, og da var to av de her medstudentene mine, de var reist hjem for semesteret, og han, spesialisten var heller ikke der, for han var borte den dagen. Men jeg hadde en medstudent som skulle sitte og se på meg når jeg skulle ha den avsluttende samtalen med mor. Og så kommer hun da, og så virker hun litt sånn, virker litt usikker, litt utilpass, og så hadde hun med seg samboeren sin, han hadde jeg aldri møtt før. Det var ikke far til barnet, men det var han som hun var sammen med da. Og så tok hun dem med inn, og vi satt oss ned på et rom, sånn samtalerom, og så spurte jeg liksom, ja, hvordan synes du det her har vært, den her terapien da? Og så sier hun til meg at den hadde ikke vært sånn som hun hadde trodd i det hele tatt. Og så sa hun at den hadde egentlig ikke hjulpet så godt på gutten sine problemer heller. Og jeg kjente jeg ble jo litt sånn, det var litt slag, må jeg si. For jeg trodde det her hadde gått veldig bra. Og så jobbet jeg veldig med meg selv der jeg satt på å ikke gå i forsvar og bare lytte empatisk, for det hadde jeg jo også lest at jeg måtte gjøre. Og prøvde å liksom, ja, hva hun hadde sett for seg. Og hun hadde noen ganske klare ideer om hva hun hadde tenkt da, skulle til for at de kunne få det bedre. Men det visste jo ikke jeg noen ting om. Og så, og hadde også noen, og så fortalte hun også at det hadde jo skjedd ting underveis, ikke sant, som jeg ikke hadde fått med meg i livet til han gutten. Ja, så hadde vi nå denne avsluttende samtalen, og jeg som beklaget noe litt at det ble sånn, og så, ja, så tok vi farvel da etter det. Og så gikk jeg litt sånn, etter det der seansen her, så gikk jeg litt sånn slukøret inn til medstudenten min, for hun hadde jo satt og sett på det her da. Og så kom jeg inn til henne, og så sier hun til meg, Birgit, du kunne ikke ha tatt imot en så dårlig tilbakemelding på en bedre måte. Og jeg må si det at jeg var ganske desillusjonert når jeg gikk ut av studiet. Jeg tenkte sånn, Jeg hadde gledet meg veldig til å hjelpe barn. Jeg var sånn ung og liksom idealistisk. Åh, nå skulle jeg liksom bety noe for familien. Og så var resultatet så dårlig. Og jeg snakket litt med noen medstudenter, og jeg sa det, er det det her vi skal gjøre for å hjelpe familien? Det funket jo ikke engang. Og så tror jeg er kanskje ikke så plaget med sånn veldig dårlig selvfølelse, for jeg kunne jo tenkt at det var bare meg det var noe gærent med. Og det var det jo på en måte også, men jeg hadde jo tross alt gjort nøyaktig det som jeg hadde lært, som han spesialisten hadde veiledet meg i, og jeg hadde liksom fulgt veldig sånn opplegget da, sånn som det var tenkt. Så det var jo ikke bare det at jeg var en dårlig terapeut. Men når jeg gikk ut av studiet, så stilte jeg veldig spørsmålstegn til hvor godt hjelper det egentlig det vi driver på med. Og jeg er veldig takknemlig for henne mora, at hun ga meg en så ærlig tilbakemelding så tidlig i karrieren. Fordi dere kan være helt sikre på at det finnes mødre og fedre og barn og ungdom som har akkurat den der opplevelsen hver dag i våre tjenester. I dag. Det var ikke noe som skjedde i 2005, liksom. Men nå skjer ikke det der lenger. Det er sånn veldig mange opplevde. Fordi at vi fagfolk blir så opptatt av oss selv, vi blir så opptatt av alle metodene våre og måten vi vil jobbe på, sånn at folk tør ikke å si fra. Men hun turte jo da å si fra til meg, og jeg tror at hvis dette hadde vært i dag, og hun hadde kommet til meg, og det hadde stått Birgit Valla, psykologspesialist, på døra, så er det ikke sikkert hun hadde turt å si det. Men når det var Birgit student, så gikk det an, liksom. Og det husker jeg hadde etterpå, så hadde jeg praksis på et familiekontor, og der hadde jeg en mor da, som snakket med meg. Og så var det med sånn parterapi sammen med en av de andre. Da. Men moren hadde litt alene samtaler med meg. Jeg var student da. Og hun sa til meg, «Åh, så deilig å snakke med deg, Birgit, for da kan jeg si det jeg mener.» Og så sier jeg, og så gikk hun litt til fastlegen sin også. Så sa hun, «Kan du ikke det med legen din?» «Nei, nei, nei, det var så skummelt. Det tørte hun ikke.»
Så, sånn at folk har, de forteller oss ikke nødvendigvis det vi trenger å høre. Jo mer profesjonalisert vi blir, jo finere titler vi har, jo mer fremmed språk, språket til de profesjonelle, og det siv inn i barnehagen, altså inn hos barnehageansatte, i skolen, overalt siv det her profesjonelle språket inn, og det fjerner oss mer og mer fra de det gjelder. Og så er det litt pussig det der, for Odina snakket om at vi er jo også folk. Men det er akkurat som at vi glemmer det når vi tar på oss den der profesjonelle rollen og klær oss med de her faguttrykkene og ordene og alt som vi, så begynner vi å snakke på den måten. Og det var gjort et sånt doktorgradsstudie i Sverige for noen år siden, der de ser at innenfor psykiatrien så er faktisk avstand mellom sånn som folk snakker og sånn som fagfolk snakker har bare blitt større og større. Så vi har på en måte fremmedgjort. Og når folk da skal gi oss tilbakemelding på hva de syns, så blir det vanskeligere og vanskeligere jo mer ekspert eller profesjonalisert vi fremstår. Fordi at dere kan tenke dere i barnehagen, hvis dere snakker et sånt språk, eller hvis det kommer noen fra PP-tjenesten, eller barnevern, eller familieteam, eller noe sånt, hvordan skal de gi tilbakemelding på det? De tenker, ja, men mine tanker er kanskje ikke så viktige. Det jeg tenker er jo så hverdagslig. Det er jo så, kanskje det høres dumt ut. Så det kjenner folk veldig på. Sånn at når dere skal jobbe med tilbakemelding, for det er jo det jeg har vært så opptatt av hele tiden, gi jo med at hun mora her, hun ga meg jo denne tilbakemeldingen. Hun tørte det. Og så hele min karriere etter det, da, så har jeg vært veldig opptatt av hvordan kan jeg få alle som jeg treffer, til å faktisk fortelle meg hva jeg trenger å høre. Hva er det jeg trenger å vite for å gjøre det bedre? For jeg hadde jo ikke lykkes med henne. Og hvis ikke hun hadde fortalt meg det, så hadde jeg gått ut fra det der studiet og trodd at jeg hadde vært til kjempegod hjelp for denne ungen. Og det hadde jeg ikke. Og det er det dere trenger å få vite. Og så etter det da, så var jeg så heldig at jeg begynte å jobbe på en arbeidsplass som heter Hagen behandlingsenhet. Det var en BUP-døgn, tredje linje BUP-institusjon i Ringsaker, da, som er litt nord for Hamar der jeg bor. Og de var en av pionerene i Norge som innførte det her FIT-systemet, altså det tilbakemeldingssystemet. Og det var bare flaks at jeg havna oppå der. Men når jeg kom dit, så spurte hun, eller var på intervju da, så spurte hun sjefen der meg om, er du opptatt av å være flink, Birgit? Og for hun var ikke det så positivt lada ord. Men jeg skjønte ikke helt det. Så jeg sa, nei, flink. Jeg hadde ikke så mye forhold til det ordet heller. Men jeg sa, nei, jeg vet ikke om jeg er så opptatt av det, men jeg er opptatt av at det vi skal gjøre må gjøre en forskjell for folk. Det må bety noe. Det må gjøre at de får det bedre. For min erfaring var jo han her gutten på studiet. Og jeg synes ikke jeg hadde fått til det. Og så sier hun, ja, men det er bra, fordi at her på Hagen så bruker vi noe verktøy som gjør at foreldrene og barnet gir oss kontinuerlig tilbakemeldinger på om barnet får det bedre, og hvordan de opplever samarbeidet med oss. Og så sier hun til meg, og det må du også gjøre. For det var litt sånn på den tiden, det er nok ikke bare på den tiden, det er sånn ennå, at når du kom der, det var en institusjon, det var miljøpersonale, og så kom du som psykolog, og da er du litt over i rangen. Så da, da bestemmer man litt mer liksom, som psykolog. Og det skulle ikke de der folk de på Hagen ha noe av. Ikke kom her og tro at du skal bestemme over oss. Bare en skarve nyutdannet psykolog, som knapt nok tør bak ørene. Så de var veldig sånn, så det må du også gjøre. Du kan ikke komme her som psykolog og tro at du ikke skal gjøre det her. Og så sa, jeg tenkte jo gudskjelov at de har et sånt system på plass. For at jeg følte jo at det trengte virkelig da. Og det hun snakket om, det var det verktøyet som jeg skal vise dere senere i dag. Men når jeg jobbet der, det var tredje linje BUP, det var, og det her er liksom Cottam, Hillary Cottam. Hvis dere ikke har lest den boka, så les den, den er fantastisk. Den er relasjonell velferdsboka. For de ungene som var der, det var de ungene det stod dårligst til med.
Det var de som BUP hadde gitt opp. Skolen orket dem ikke mer. Det var fra 6 til 12, så det var jo etter barnehagealder da. De hadde jo, alle hadde jo noen diagnoser, veldig mye innenfor det neurospekteret. Og de fungerte på en måte dårlig på alle arenaer i livet sitt. Både på skole, hjemme og med venner da. Og så kom de til oss, og så tradisjonelt så hadde det jo vært sånn at da bodde de nå på den institusjonen og gikk på den skolen som var der. Og så gikk det kanskje ikke så alt for bra senere i livet. Men så begynte de å spørre foreldrene, hva vil dere? Og foreldrene ville jo ikke at ungene skulle bo på institusjonen. De ville ha hjelp hjemme. De ville ha hjelp i skolen. Så da, jo, i og med at det var en sånn tilbakemeldingskultur på gang der, det her var i 2005 jeg begynte der, så gjorde vi det. Og det var en mann der, han heter Andy Huggins, han var familieterapeut, og han hadde vært igjennom, han kan skjønne akkurat det der som du beskriver, alle de metodene, alle de reglene på alle de metodene, du må gjøre sånn, og du må gjøre sånn, og han sa det, Birgit, du må stille spørsmålstegn ved alt. Ikke ta noe for god fisk. Han var sånn rebell. Så jeg bruker å si det er hans feil at jeg har blitt sånn som jeg har blitt. For han lærte meg opp i det da. Han var veldig sånn på ikke tro at det er sånn som de her metodene skal fremstå, eller sånn, og diagnosene da. Det er ikke helt sånn. Så han var en sånn mentor for meg da, i starten. Så jeg lærte meg når jeg jobbet der alt om tilbakemeldinger. Vi dro veldig mye hjem til folk. Jeg tilbrakte mange ettermiddager i stua hos folk, for at jeg ville se hvordan de levde da. Det var som et sånn antropologisk nesten prosjekt, mer enn terapeutisk. Så jeg satt mye hjemme i stua, og spesielt leggesituasjonen synes foreldrene var veldig vanskelig. Og middagsbord. Det er noen sånne crucial moments i et familieliv der det går skjevt. Det kjenner jo vi alle til. Så jeg satt mye, jeg grep ikke inn eller sånn, men jeg bare liksom så litt hvordan de hadde det, og så prøvde jeg å gi dem litt veiledning, og jeg snakket med de foreldrene, og jeg kunne jo ikke alt på den tiden, jeg var jo ganske nyutdannet. Men jeg vet ikke om dere husker det, men det var sånn en nanny-program på den tiden der, som var veldig populært. Så det var jeg liksom inspirert av da, at jeg skulle hjem, og nå er ikke det at jeg er enig med all den metodikken nødvendigvis da, men liksom bare det konseptet av hjem og liksom se på dagliglivet. Så det gjorde mye, og det likte foreldrene veldig godt. Jeg satt masse bakerst i klasserom, så på hvordan det var i klassen, hvordan ungene hadde det. Og du lærer veldig mye av det her, for at det, ikke bare lærer du om den ungen, det var jo alltid en unge jeg skulle se på, det var liksom, men du så jo alle ungene. Hvordan alle ungene i klasserommet hadde, hvordan de var sammen, og jeg gikk rundt i friminuttene, prøvde å få et inntrykk, og så snakket jeg med lærerne og prøvde å hjelpe dem da. Hvordan skal vi tenke her? Jeg ble også kjempegod på å utrede og diagnostisere. Det var det som var min oppgave der. Jeg gikk i veiledning hos en nevropsykolog, og han lærte meg godt opp i det, men vi hadde et veldig artig forhold, for jeg spurte hele tiden om så mye litt sånn plagsomme spørsmål. Jeg var jo lært opp av han her Andy, vet dere. Så han er nevropsykologen, han synes det gikk litt langt, så jeg spurte, ja, men er det virkelig sånn, at liksom de her biologiske forklaringene da, som ikke holder helt vann? Og så, ja, men kan vi virkelig si det? Jeg fant en artikkel, det sto noe annet der. Det er jo ikke helt sånn som det står der. Og til slutt, jeg husker han sa til meg en gang, nei, men Birgit, vet du, du kan ikke problematisere det her. Du må bare si til foreldrene, det er denne diagnosen, og så ferdig med det, liksom. Og det ble så feil for meg. Jeg sa, ja, men guri, det er foreldrene oppegående folk, vi kan jo ikke bare liksom, ja. Jeg stilte veldig spørsmålstegn ved hele det opplegget der, men jeg har virkelig learned it the hard way, for jeg har gått hele den runden med diagnose og utredninger og alt det der. Men så la jeg meg til en sånn vane da, at jeg spurte alltid familien, og dere må huske på at dette var tredje linje BUP, men dette er deres familie. Så de var oppi der, men de var jo også på skolen, og de hadde vært i barnehagen, og de var i samfunnet. Det er de ungene som dere møter i kommunen også.
det er ikke noe forskjell sånn sett. De må også, man må også forholde seg til dem, selv om at de liksom ble sendt ut en liten runde, men de skulle jo tilbake til kommunen. Og noen av dem hjalp vi i kommunen da. Men jeg spurte familien alltid når vi avsluttet, hva var det som var viktig for dere? Hva er det vi har gjort som hjelp? Mange av dem fikk det bedre. Og det var nettopp sånne ting de var opptatt av. De var opptatt av dagliglivet, hvordan de hadde det i familien, hvordan de hadde det rundt middagsbordet, hvordan de skulle få ungen i seng, og få han til å søve hele natta, sånn at de, foreldrene også fikk søve litt, for de var jo helt utslitt, mange av dem. Hvordan han, ungen hadde det med venner, var de jo kjempeopptatt av. Så de var opptatt av sånn helt vanlige ting. Noen var også opptatt av diagnoser, helt til de fikk den, for å sette litt på spissen. Og så når de fikk den, og den ikke, det ble jo ikke noe annerledes for det, så visste man ikke helt hva man skulle gjøre med den, på en måte. Så det, det jeg var opptatt av, at vi må forstå ungen sånn som den er. Og anerkjenne også at unger er forskjellige. Og det har jeg jobbet veldig mye med etter den tiden. Å prøve å forstå unger og hvordan de er forskjellige. Og anerkjenne at noen unger er beint ut mange håndfulle. Hvis noen av dere har mer enn en unge, så vet dere at de er ganske forskjellige, og noen unger kan være veldig, veldig krevende å være forelder til. Noen barn trenger superforeldre, rett og slett, fordi at personligheten deres og sånn som de er skapt er utfordrende. Jeg hadde en jente en gang, jeg husker hun var 12 år, hun sa, det er jammen ikke lett å være meg. For hun hadde så mye tanker og ja, masse energi. Og, ja, det var så sa jeg, nei, det skjønner jeg. Så da må vi hjelpe deg å være deg. Hvordan skal vi få til det? Ja. Det var liksom starten på denne tilbakemeldingsrunden. Men, så jeg lærte mye. Når dere skal jobbe, gå i gang med dette arbeidet med Lerkendalshjelp, eller hva dere velger å kalle det, så det som er en overhengende fare, det er at man begynner å gjøre mer av det man har gjort før. Jeg husker jeg var på et foredrag i Oslo, og det var veldig tidlig. Det var jeg som fortalte om et prosjekt de hadde gjort ute i en bydel, og så sa hun, vi var fast bestemt på at vi skulle gjøre noe annet, og da kan være helt sikker på at vi gjorde mer av det samme. Så at det å virkelig gjøre ting annerledes, det er ganske krevende, og det er fordi at da må du begynne å eller da må du ta bort noen ting. Du må slutte med noe. Eller så blir det mer av det samme, og det er det smertefulle. Så det som var kongstanken bak Stangehjelpa, det var at i 2009 så hadde jeg jo vært igjennom en del familier, og tilbake til Hillary Cotton, ja, for hun skriver det at hun, i noen av de prosjektene som hun beskriver i den boka si, så jobber hun med de mest vanskeligstilte familiene i England, er det her da. Altså de som har det verst. Og hun tenkte, hvis vi kan få til det her med de som har det vanskeligst, så må vi vel kunne få det til med alle. Og det var mitt sånn etter hagen, som det heter, den her tredje linje BUP. Hvis vi kan få det til med de her ungene og jobbe annerledes, og jobbe mye mer i hverdagen deres, så må vi da vel kunne gjøre det med alle. Men dessverre så er det de som har det vanskeligst som får det minst, som blir hørt minst, som blir mest profesjonalisert eller medikalisert eller ja, mest påført profesjonelle vurderinger og tiltak og alt det her. Men det er de som trenger mest en helt annen måte å tenke på. Og det har vært en kamp, må jeg si, i Stange. Ikke så mye kanskje for barn, litt for barn også, men spesielt for voksne. Så det var liksom tanken da. Så i 2009, da jobbet jeg litt på BUP, og så tenkte jeg, da kom jo barn dit. Og så hadde jeg noe liksom terapi. Da var jeg liksom tilbake til studieformat, som jeg jo ikke hadde så trua på. Så da tenkte jeg, hvis vi hadde
Jeg syns vi gjorde altfor mye i det systemet av ting som ikke var viktig for folk, og så gjorde vi altfor lite av det som var veldig viktig for folk. På Hagen der så hadde vi liksom hatt handlingsrom til å gjøre det de familiene ønska, for vi hadde jo en del ressurser, og vi hadde ikke så mye familier, men det var nå tross alt ganske kompliserte familier, da, for BUP hadde jo på en måte sendt dem til oss da. Men på BUP så var det liksom mer, ja, liksom større gjennomtrekk eller produksjon, eller hva man skal kalle det. Så jeg tenkte, hvis barn og unge hadde fått bestemme, hvis familien hadde fått bestemme hvordan tjenesten skulle se ut, hvordan hadde den sett ut da? Og det har jo Forandringsfabrikken sagt noe ganske tydelig om nå. Da. Men det her var i 2009, og da tenkte jeg, det visste ikke jeg. Men jeg tenkte, den ville i hvert fall ikke sett sånn her ut, utifra det jeg hadde hørt fra folk. Så jeg tenkte, hva om vi begynte på nytt? Hva om vi liksom begynte fra scratch? Og så lytter vi til folk og hører hva er viktig for dere, hva er behovet, hva er det dere ønsker hjelp til? Og så begynner vi å jobbe med det og byr på oss sjøl. Og det er absolutt ikke sånn at vi skal legge bort alt vi kan. Det er ikke sånn, men vi må bruke kunnskapen vår litt annerledes. Vi må skreddersy, eller vi må tilpasse den mye mer de vi skal hjelpe. Og så må vi, tror jeg, legge bort ganske mye av det her fagspråket vårt. Så det var det ene. Hjelp, finn ut hva folk ønsker, begynne å jobbe med det. Og så var det en sånn viktig ting, for det var jo det jeg hadde skjønt da. Jeg var ikke så blåøyd lenger at jeg trodde all hjelp var god hjelp. For det er litt sånn vi holder på òg. All hjelp er god hjelp. Bare vi er inne. Jeg har hørt det begrepet. Vi må bare være inne i denne familien. Da er det greit, liksom. Er det noen som er inne? Hvis hjelpeapparatet er inne, så kan alle slappe av. Men altså Det blir ikke nødvendigvis så bra likevel. Så da var jeg ikke sånn blåøyd lenger, så da tenkte jeg vi må måle. Vi må finne ut, får de det bedre, eller får de det ikke bedre? Hvis de får det bedre, så kan vi fortsette. Hvis de ikke får det bedre, så må vi stoppe, og så må vi tenke oss om, og så må vi finne ut hva annet kan vi gjøre. Og kanskje det er noen andre som kan gjøre noe som er viktigere, eller kanskje, ja, da må vi liksom tenke litt annerledes da. Og det var det her tilbakemeldingssystemet skulle hjelpe oss med. Så det var jeg veldig opptatt av. Vi måtte ha det på plass fra første stund. Måtte vi ha et sånt tilbakemeldingsverktøy. Vi kunne ikke bare, vi er litt sånn der vi hjelpere, for at vi er snille og greie folk, og vi er jo i denne bransjen fordi at vi vil hjelpe folk. Sånn at vi kan bli litt sånn at vi tror at bare vi gjør godt, så blir alt godt, liksom. Men det er sånn, veien til helvete er brolagt med gode intensjoner, som dere vet. Og så er det at vi får ikke med oss helt hva folk syns. Så jeg har lyst til å si noe om det med språk. For det er en sånn viktig sak som vi jobber med i starten på Stangehjelpa. Vi rett og slett språkvasker tjenesten. Fordi når jeg var liten, da, så bodde jeg oppe i Hemnes kommune. Og da moren min var psykolog, og hun var utdanna på 60-tallet eller noe sånt, og hun hadde en veileder som het Åse Gruda Skar. Hun var utdanna i Oslo og født og oppvokst i Oslo, min mor. Og så hadde hun her Åse Gruda Skar til veileder. Og dere som er dere unge, dere vet ikke hvem det er, kanskje, men hun var en stor person i Norge som kjempa veldig for barns, altså at barndommen er viktig i seg sjøl, da. Snakka mye om barn. Men i hvert fall, så moren min gikk nå på det studiet i Oslo, og så, når hun var ferdig utdanna, så sa Åse Gruda Skar til henne, hun sa, nå må du komme deg ut av det akademiske miljøet, og så må du flytte ut på landsbygda, og så må du lære deg å snakke sånn at folk forstår hva du sier. Og så sa hun, for det har du ikke lært her, altså på universitetet, da. Og da tok min mor det der på alvor, så hun søkte seg jobb i de tre nordligste fylkene. Og så fikk hun jobb da på Helgelandskysten, og jobba i PP-tjenesten, faktisk. Og den så litt annerledes ut på den tida enn det den gjør nå. Den var mer sånn som vi jobba i Stangehjelpa, der hun var ute og traff familier og jobba med familier, kjørte rundt på der. Ja. Så hun flytta nå dit, og så traff hun min far, og så derfor jeg har den dialekten jeg har, da. Så ble hun nå der oppe.
Men så, når jeg var ferdig utdannet, så sa hun til meg, Birgit, nå må du komme deg ut i distriktet, og så må du lære deg å snakke sånn at så folk forstår. For det har du ikke lært. Så da gjorde jeg det, så derfor er jeg og Dina vi er stolte av at vi kommer fra bygda. Fordi at, ja. Men det er klart, det må man også gjøre i Trondheim. Men det er noe med akademia, ikke sant? Og, eller profesjonsspråket. Så, så det har jeg hatt med meg hele tiden, at jeg må snakke sånn at folk forstår hva, det er, hva jeg snakker om. For at det vi skal hjelpe folk med, det er livet deres. Det er det Odina også sier. Det er ikke, vi har medikalisert de her problemene, og diagnosene har bidratt veldig til det. Men egentlig så det vi skal hjelpe dem med er veldig menneskelige behov, menneskelige forhold, der relasjoner antageligvis er det viktigste vi holder på med. Så når at jeg da i 2009 hadde denne tanken om å begynne på nytt, så tenkte jeg det må være viktig at når vi går ut og skal møte folk, at vi legger bort vår terminologi, og så snakker vi sånn at folk kan få lov å fortelle oss det de faktisk har på hjertet som de står i. Så om det er, og folk skammer seg mye. Folk som har store problemer har ofte mye skam, og det å få dem til å fortelle om de her tingene, det gjør de ikke hvis vi kommer med vår pene og pyntlige skjema og alt som vi skal kartlegge. Da. Så det skjønte jeg. For at jeg skulle få folk til å gi meg de her tilbakemeldingene, så måtte de være trygge på at sånn som de snakket var også verdt noe. Så derfor så tenkte jeg at vi må legge bort alle de der kartleggingsverktøyene og alt det her som jeg var lært oppi. Og så må vi bare gå ut og spørre folk, og så må vi på en måte kartlegge gjennom samtale, en åpen samtale. Det er jo det de også kaller en sånn open dialogue, som er en... Det er jo en slags teknikk. Da. Vi kalte det empatisk lytting, så vi har noen sånne fagbegreper på det for å lære oss selv opp i det. Det har jeg tenkt på er veldig pussig hvordan vi profesjonelle må lære oss opp i å snakke normalt, holdt jeg på å si. Og få folk til å virkelig lette på det de har i hjertet sitt. Da. Så det var 2009 da. Så tenkte jeg, hva om vi begynte på nytt? Hva er folks mine behov, vanlig språk og mål? Hjelpte ikke. Og så tenkte jeg, hvis vi bygger opp en tjeneste på den måten, hvordan vil den se ut da? Og jeg fikk mye sånne, når jeg liksom prøvde å lufte litt de her ideene, tenkte jeg at vi, og, men det var ikke så kontroversielt, fordi at det med diagnoser, det var jo noe man gjorde liksom i spesialisthelsetjenesten, og nå hadde jeg rettet blikket mitt mot kommunen. Fordi at når jeg satt i BUP-systemet, så tenkte jeg, denne her kongstanken, den trodde jeg ikke at jeg kunne få til der. Det var veldig sånn satt hvordan man skulle jobbe. Men så var det Stange kommune da, lyste ut stilling. De skulle ha en psykolog som skulle hjelpe dem å bygge opp en tjeneste for barn og familie. Og de hadde ingenting fra før, og det sto skikkelig dårlig til, og de var sånn desperat, og det kan jeg si, for at det erkjente dem. Og det er av og til litt bra. Sånne kriser er veldig sånn, mulighetsskapende. Da. Så de utlyste den, og så jeg bodde jo på Hamar, så dette var nabokommunen til Hamar, og jeg tenkte, folk sa til meg, nei, du må ikke søke i Stange, det står så dårlig til der, og det er ikke bra der, og nei, nei. Mens jeg tenkte sånn, det var jo perfekt. Her kan vi bare liksom begynne på nytt, trenger ikke å bale med det som er der fra før. Så kan vi liksom bygge opp noen ting. Så søkte jeg jobb der, var på intervju og prøvde å selge inn de her ideene mine, og det tror ikke den visste hva de sa ja til, men jeg fikk noe jobb der i hvert fall. Jeg var den eneste som søkte, det skal sies. Så begynte jeg å jobbe der, og når vi begynte i Stange, og det var flere allierte i Stange kommune som jeg visste om var der, og som var opptatt av det med brukermedvirkning, så jeg visste jeg hadde liksom flere å spille på. Men når jeg begynte der, jeg lovte meg selv, og det her kan dere notere. Vi skulle ikke sette i gang et eneste program, tre bokstav for korta metode, tiltak, ingenting sånn, før vi hadde sjekket ut, er det det folk vil ha? Er det det som er behovet her?
Er det det vi egentlig skal holde på med? Om det sto i enn så mange veiledere og retningslinjer og kompetansemiljøer som skulle ha oss til å implementere det, skulle ikke begynne med det. Så det vi skulle begynne med, det var velkommen til oss, eller har du et problem, velkommen til oss, vi vil gjerne snakke med deg om det, og finne ut hvordan vi kan hjelpe deg. Og akkurat det prinsippet der, det begynte vi med i 2010, når vi åpnet døren da, for det som da heter familiehjelp og for førskolebarn i Stange kommune. Og det er det prinsippet som det jobbes etter den dag i dag i Stangehjelpa, når det er 0-100 år og all slags problematikk. Og det er akkurat det der. Har du et problem, kom til oss, vi vil gjerne snakke med deg om det. Ikke noe sånn, er det sånn problem, så skal du dit, er det sånn problem, så skal du dit, er det et stort problem, så er det noen andre, nei, det er for lite problem, nei, det er sånn at, ingenting sånn. Bare kom til oss, og vi noterte bare kort hva det var de trengte hjelp til, og så tok vi dem imot til en sånn åpen samtale. Og så vi samarbeidet med mange tjenester. Vi hadde et veldig godt samarbeid med barnevern. Men jeg skal si litt etterpå om hvordan vi bygde det opp. Men i hvert fall, så det var liksom prinsippet, for det er prinsippene som er viktige her, ikke nøyaktig hvordan det skal se ut inni. Så velkommen til oss. Har du et problem? Kom og snakk med oss. Vi var veldig lav terskel. Det var ingen sånn søknader eller byråkrati eller noe sånt. Folk syns det er noe av det de liker aller best ved Stangehjelpa. Det er det de nå etter hvert liker best med Oslohjelpa og andre plasser som gjør det her. Det er akkurat den der velkomsten. At sånn, velkommen, du har kommet til riktig sted. Du trenger ikke å kjempe deg inn. Kjempe for å få, eller, ja. Så folk synes det her var veldig bra. Samarbeidspartnerne synes det var litt vanskelig i starten. Fordi de lurte på, ja, men hva kan vi bestille? Hva slags tiltak har dere? Barnehagen spurte, jeg husker jeg fikk en telefon fra en barnehage. For vi begynte 0-6 da, år. Så ringte de, ja, men jeg har en familie, hva kan jeg bestille hos dere? Og så sier de, nei, vi har ikke noe. Vi har ikke noe her. Beklager, menyen er tom. Så det var i starten da. For jeg var veldig nysgjerrig på å få høre fra folk. Hva er det de, hvis de skulle fortelle oss. For til og med barnehageansatte sier det her gjennom sin forståelse, selv om de er rimelig nedpå. Så sa jeg til, nei, vi har ikke tiltak, vi driver ikke sånn, vi vil bare høre med foreldrene. Ja, ok. Og vi måtte jobbe for å få tillit der ute, det må jeg bare si. Det var ikke sånn at alle bare, åh, fantastiske dere liksom, så fint at dere er her. Nei, det var skepsis og, ja, hva det her er for noe, liksom, tror dere at dere kan hjelpe, eller sånn. Så vi måtte jobbe ganske hardt for å bygge opp tillit. Så fra første familie så sto vi liksom super, vi tenkte, nå må vi få et godt rykte. Så vi må liksom gjøre en god jobb. Vi brukte FIT, og fikk det der tilbakemeldingen, og vi tenkte på samarbeidspartnerne våre som også våre, hva skal jeg si, kunder, eller de vi skulle serve da. Så barnehagene ble jo etter hvert veldig glad i oss, og de kunne ringe hvis de trengte hjelp, og da var det sånn veldig lavterskel for familien. Familien kan være skeptisk for å komme inn i systemet. De synes systemet er skummelt. De er redde for at hvis jeg kommer inn i systemet, så mister jeg kontrollen på både ungene mine, og da blir det satt. De er redde for at vi skal sette i gang ting som de ikke vil, og sånn at, men Stangehjelpa gjorde jo ikke det da, eller familiehjelpa som vi heter, så da kunne de ansatte i barnehagen si at nei, men vi kan bare ta en prat med Birgit, eller om Mette, vi var på fornavn med alle, og vi var veldig mye ute på foreldremøte, og viste oss litt fram at vi var ufarlige, og så sa de at vi kan spørre om de kan komme og ta en prat, og jeg kan være med, ofte var den barnehageansatte med, sånn at det ble liksom tryggere for foreldrene. Og så gjorde vi det der sammen, og så bare utformet vi det hjelpet etter hvert. Og det var ingenting, ikke noe papir. Vi skrev journal og gjorde alt det der formelle, men det var ikke sånne søknader og byråkrati da. Det var veldig enkelt.
Og vet dere hva som skjer når dere gjør ting sånn enkelt? Dere sparer utrolig mye ressurser. Så vi, for at man slutter å gjøre alt det som ikke folk er opptatt av. Og det som også skjer når dere ikke er sånn programstyrt, altså på metodene og alt det der, er også at dere sparer utrolig mye ressurser. For at vi gjør, når vi fagfolk får bestemme, så gjør vi for mye. Og dette er et paradoks, for at vi snakker alltid om at vi har for lite ressurser, folk har det så vanskelig, de vil ha mer, altså, som om folk er så kravstor. Men egentlig så er det der et resultat av at vi enten bom veldig, eller at folk må tilkjempe seg tjenester som gjør at de da liksom ber om mer enn det de egentlig hadde hatt behov for hvis vi hadde truffet litt bedre. Skjønner dere? Sånn at vi kan gjøre det her på en mye mer ressurssparende måte. Så det som skjedde var jo det at vi hjalp jo mange flere. Vi hadde kjempelite ressurser. Men vi hjalp mange flere familier enn det alle hadde trodd. Det de sa til meg når jeg kom med den der åpne døra da, har du et problem, kom og snakk med oss. Birgit, dere kommer til å knele. Dere kommer aldri til å gå. Det blir alt for mye. Og det kunne vi ha gjort hvis vi hadde trodd at vi skulle ut og redde verden. Og redde alle familiene fra nød. Men det trodde vi ikke. Vi trodde bare vi skulle ut og hjelpe dem og barnehagen og få til ting selv, egentlig. Så det var mye mer sånn hjelp til selvhjelpsopplegg. Skal vi se hvordan vi ligger an. Vil dere ha en liten strekk? Klokka er 11:32, og vi skal ha lunsj 12. Går det greit? Er dere sikre? Dere ser veldig konsentrert ut. Jeg bruker av og til å snakke 1,5 timer, og det går greit. Dere kan stå hvis dere kjenner at dere må røre litt på dere. Røys dere opp og sånn, det går helt fint. Ok, så litt sånn praktisk til dere. Jeg har de siste 3 årene så har jeg fulgt Oslohjelpa. Det har vært utrolig spennende, fordi at Stangehjelpa, da var jeg jo leder selv, så da hadde jeg full kontroll på hvordan det her skulle se ut, og vi jobbet etter verdiene, og alt det her var liksom på plass, og tilbakemeldingen og sånn. Og så fant jo hun, Inga Marte Torkelsen, ut at det her skulle de gjøre i Oslo. Og Stange kommune er 20 000 innbyggere, og Oslo er over 500 000 sikkert. Så det var jo litt skummelt. For at det er ikke bare å ta det over, og det er absolutt ikke et spørsmål om organisering, det her. Det er et spørsmål om holdning og kultur, og hvordan vi rett og slett tenker verdier, hvordan vi tenker om andre mennesker. Organiseringen er bare noe vi gjør for å tilrettelegge for alt det andre. Men det fort blir, det blir en omorganisering, og så tror man at det liksom skal løse et eller annet. Så det var med litt skrekk blandet fryd da, at Oslo ville gjøre det der. Men hun, Inga Marte Torkelsen, hun var helt overbevist. Hun hadde vært i Stange og sett hvordan vi jobbet, og tenkte bare, det her er det hun har letet etter i hele sitt liv. Så det måtte de få til i Oslo. Så de siste 3 årene så har jeg fulgt Oslo, og jeg har hatt fast veiledning med dem med jevne mellomrom, og hatt en del opplæring, og vi har hatt en del samlinger. Og det må jeg si, og det som har vært gøy med det, det er å se at, for mange sa det, ja, det der går i Stange, fordi at der er Birgit Valla, og det er liksom personavhengig og alt sånn. Og det er så lite i Stange, og jeg også, har alltid fått hørt det, dere får det til i Stange, for det er så lite. Men jeg skal si dere, de får det til i Oslo også, og jeg har vært på hjembesøk i alle 15 bydelene, og det er litt forskjell på hvor langt de har kommet. Noen har kommet langt, andre er helt i startgropa, og de har ulike problemer, men de får det til da. Og det er sånn fint for meg å se at det er ikke avhengig av at jeg er der og passer på at de gjør det de skal, liksom. Men at de faktisk har catchet hele ideen da, og verdiene. Og så er det sånn at og det har jeg liksom jobbet veldig for å få dem å få det opp unnant ifra i Oslo. For i Oslo så var det, i Stange så var det en unnanifra bevegelse. Det var jeg som jobbet egentlig på gulvet når jeg kom dit, som på en måte solgte det her oppover.
Så jeg solgte det til min leder, som solgte det til sin leder, som solgte det til rådmannen, liksom. Og så syntes politikerne at det her var bra, da. Så vi jobbet veldig sånn med å selge det oppover. Mens i Oslo så har, har det kommet ovenifra og ned, som er... Det er litt vanskeligere, for at ingen liker å bli tredd ting over hodet. Men samtidig, og det har jeg prøvd å forklare de her Oslo-hjelperne, at dere skal være glad for det, og selv om dere kanskje synes det var litt slitsomt i starten, fordi at når det blir tøft, så har dere noen beskyttere på toppen der. Det hadde ikke nødvendigvis vi. Vi måtte kjempe det oppover. Så da tenkte jeg, ok, ja, da, når de synes at Inga Marte blir for sånn her, for mannene. Så, og det som jeg også har jobbet mye med i Oslo, å få dem til å føle, da, det er at de er i det der prosjektet. Det handler ikke om Stange. Det handler ikke om noen andre. Det handler om dem. Og selv om vi har det samme navnet, det er for at det skal være forståelig for befolkningen. Så det er, det er et befolkningsvalg, akkurat det. Det var mye, i Oslo, det var mye fine navn ute og gikk. Men da var de veldig bestemt fra toppen og sa at, vet du hva, vi gjør det her for befolkningen, ikke for at vi skal ha de navnene vi vil ha. Og hvis det her skal gi mening for folk, så må vi ha det samme navnet i hele byen. Fordi at i Oslo, folk, det er mobilitet da. Så folk flytter mellom bydeler, og hvis de skal forholde seg til 15 ulike navn, og så var det også for å skape en helhetlig kultur da, at den visjonen skulle være i hele bydelen. Men det er klart, hvordan de innholdsmessig rigget det på Alna, som jeg tror de har 80% innvandrerbakgrunn i barnehagene, og Vestre Aker, som har to, kanskje, et best, liksom, med store villa og litt mer sånn exit-problematikk, hvis dere har sett den serien. Så det er klart, det her må se forskjellig ut. Innholdsmessig så må de lage ulike tilbud, så de på Alna må ha noe annet innhold i hjelpen sin enn de i Vestre Aker og dere i Trondheim og vi i Stange og Ullensaker og hvor det nå enn er Nittedal som jeg har vært talt over nå. Man må ta hensyn til det man ser i befolkningen og også hva man har i kommunen fra før. For det er jo ikke sånn at dere bare kan, at rådmann eller kommunaldirektøren, eller hva dere selv oppi der, bare si, ja, her, vær så god, her har du 10 stillinger, og gjør hva du vil, liksom. Det hadde jo vært jækla fint. Det fikk aldri vi i Stange. Vi måtte bare bruke det vi hadde. Og det gjør de i Oslo også. De bruker det de har. Det er ikke sånn at Inga Marte sier «Her har dere stillinger til alle de her Oslo-hjelpene». Nei, nei. Hun har ikke det. De skal jo bare kutt, kutt, kutt. Det er liksom, det er det som er ute i kommunen. Og det hadde vært i Stange også. Så det vi gjorde da i 2009, når jeg begynte å jobbe der, det var jeg og jeg som het Kåril Husom Løken. Vi var sånn skikkelig radarpar. Så vi gikk på sånn signingsferd. Vi gikk og skulle rekruttere fra de andre tjenestene. I Trondheim så har dere kanskje noe sånn familieteam, eller dere har noe sånt ifra før. Vi, i Stange så var det et lite familieteam på helsestasjonen, sånn 0-2 år, det var en og en halv stilling, som jobbet liksom forsterket helsestasjonen. Så vi fikk grebba til oss de folkene, og så gikk vi rundt og ba tynt om folk. Så vi var hos barnevern, også hun som var min leder som eide det her prosjektet litt da. Hun var jo leder både for helsestasjon og barnevern, også meg da. Så vi fikk litt ressurser fra barnevern, og det var i en periode da barnevernet var veldig underbemannet. De hadde fristbrudd, og det var ikke måte på, men hun, lederen min, hun sa det, hvis vi skal få til noe her i verden, så må vi slutte å bare reparere, og så må vi begynne å jobbe litt oppe på fossen, på en måte. Så hun sa det, dere i barnevern, dere må, og det var ikke måte på hva vi lovte da. Hun sa det, ja, vi løy jo nesten til rådmann på hva vi skulle få til av resultater.
og vi skulle spare så mye penger, og vi skulle spare så mye plassering, og det var ikke måte på. Men jeg må si, det tok litt tid, men de kom jo, de her resultatene, de kom etter hvert. Altså, nå er det faktisk, har budsjettet til barnevernet, det var så røde tal i årevis på det budsjettet, men etter, men det var et godt stykke inn, så bare be patient, altså. Men nå har de ikke røde tal lenger. Nå er det nesten en fordel å være i samme virksomhet som barnevern, fordi at da, ikke sant, det er jo bunnlinja som tæl, så de har bedre økonomi, og de fikk ned. Så vi var veldig sånn, hvis vi får ressurser fra dere, så skal vi levere noe tilbake. Da skal vi hjelpe dere med de familiene dere har. Så vi fikk fra barnevern, vi fikk fra helsestasjon, vi fikk fra rus og psykisk helse for voksne, var det noen som kom, spesielt de som likte å jobbe familierettet. Flyktingetjenesten bidro inn etter hvert, ungdomskontakter. Men helt i starten så begynte vi 0-6 år. For vi var såpass få at vi tenkte vi skal lage verdens beste tjeneste. Men vi var så få folk, så det måtte bare bli for 0-6-åringene. Ellers hadde det bare blitt sånn litt dårlig for alle, på en måte. Så vi var 2,4 stillinger da, sånn samlet, men litt flere hoder, bare så dere har en peiling. Det var 20 000 innbyggere. Så man må være liksom skalert. Men det som jeg måtte jobbe en del med Oslo og få dem til å forstå, det er at det her er ikke tverrfaglig team. Det her er ikke koordinering av tjenester. Det her er ikke vi skal alle sette rundt et bord og finne ut hvem som skal hjelpe familien. Det er noe annet. Det er det vi holder på med. Vi kan kanskje gjøre det også, men det her skulle ikke være det. Det her er en gjeng mennesker som jobber sammen i et operativt team. Ikke som sitter og finner ut av hvor hjelpen skal være, men som går ut og hjelper. Så det var et operativt team med fagfolk som jobbet, det var tverrfaglig, som jobbet sammen, og som sa, har du et problem, kom og snakk med oss, så skal jeg hjelpe deg. Og den første personen som den familien kom til, og vi fordelte litt ut fra problematikk og hvem som kunne tenke seg å ta ansvar for den familien, så gikk den ut, traff familien, enten hos oss, eller hjemme hos familien, eller barnehagen, eller hvor det var. Og så bare begynte vi å jobbe. Så vi begynte å jobbe med en gang. Vi hadde ikke alle de der prosessene først. Og så bare hjalp vi dem. Men jeg må si det var veldig ambisiøst da. Jeg har jo også en diagnose som ikke det finnes hverken terapi eller medikamenter mot, og det er sånn grandios personlighetsforstyrrelse. Så jeg hadde veldig sånn, der skal vi få til. Men jeg skal si dere hvorfor det hadde blitt sånn. Det var for at jeg jobbet jo med de vanskeligste på Hagen, på den der tredjelinjeinstitusjonen. Så hvis jeg kunne hjelpe de familiene som var de vanskeligste, så måtte jeg da kunne hjelpe de familiene som kom til oss i familiehjelpa. Det kunne ikke være så annerledes. Og så har jeg heller ikke noen sånne store tanker om at bare for at jeg var psykolog, så hadde jeg noen slags sånne magiske evner til å være så spesiell. Så jeg hadde jo veldig trua på de her andre folkene i gruppa. Jeg husker hun Mette. Hun var jo livredd når jeg kom inn der. Hun var barnevernspedagog, jeg tror det. Og så har hun noen sånne videreutdanning i familieterapi. Og hun var veldig sånn, nei, Birgit, dette må til spesialist, dette må til psykolog, dette kan ikke jeg gjøre. Hun var veldig sånn begrenset på hva hun kunne gjøre. Og så sier jeg, ja, men du må jo gjøre den her, du må kan jo gjøre det her. Den får du til. Du skal få veiledning, sa alltid dette. Du skal få veiledning, Mette. Så, det var liksom svaret mitt på alt noe hun ikke ville gjøre. Så veileder jeg hun da. Og det skal jeg si om Mette, hun har skrevet litt om det her etter hvert. Hun gikk ifra å være litt sånn usikker, og tenkte at alt måtte videre og til et eller annet spesialist eller noe sånt, til å bli en av de beste terapeutene i Stangehjelpa. Og det kan jeg si fordi at vi måler faktisk resultatene alle sammen på hvordan det går. Og hun er helt suveren med de her, spesielt hun jobber med førskolebarn, det har hun gjort hele tiden. Jeg tror det er ingen i den tjenesten som får de her småbarnsforeldrene til å åpne seg så mye opp som hun, og fortelle om virkelig det de strever med. Så hun Mette ble en annen person. Men det å ha det der ambisiøse
hva skal jeg si, synet på hva den gruppa skulle få til, ikke på den måten at vi dekte over, liksom, eller at vi trodde vi var bedre enn alle andre. Vi kunne be om hjelp også. Så vi kunne jo strekke, altså vi kunne si til barnevernet, nå må dere komme og hjelpe oss litt her. Eller noe, men det var aldri sånn at vi sendte dem ikke bort. Vi sa, nei, nå får dere dra dit. Nei, vi, nå gir vi opp liksom litt, eller nå sendte vi dem på BUP. Jeg ville jo ikke sende dem på BUP, for jeg synes jo ikke at BUP fungerte. Det må jeg bare være helt ærlig på å si. Det er jo masse flotte folk der. Men hvis jeg hadde tenkt at det systemet fungerte, så hadde jeg jo bare fortsatt å jobbe der selv. Mens jeg ønsket jo å bygge opp noe annet, et alternativ. Som var da i kommunen. Så det var noe sånn vi holdt på da. Og vi jobbet, tok imot familier, tok imot alle. Vi lagde, vi markedsførte oss selv, lagde rapporter, sendte til politikerne. Politikerne ble veldig glad i oss, sånn at etter hvert så fikk vi litt mer ressurser. Og så vi ansatte to nye psykologer. Vi gikk litt etter pengene, for da var det sånn du kunne få penger for å ansette psykologer, så da gjorde vi det. Vi fikk sånne ruspenger, og da ansatte vi, vi kalte alt forebyggende rus. Vi hadde tenkt det litt sånn at all barn og unge jobb er jo egentlig forebyggende rus. Du vet jo aldri hva som skjer med de her ungene. Så da fikk vi ruspenger, som vi, for dere vet det er sånn tilskuddsordninger. Så da fikk vi ruspenger som vi kunne jobbe, da fikk vi stillinger til ungdom og litt sånn. Og så utvidet vi 0-18 da. Og så begynte vi å jobbe med 0-18-grupper og var veldig mye ute i skolen. Og det må jeg bare si, hvis dere er der i Stangehjelp og kommer inn i lokalene, det er veldig sjelden dere ser et barn i de lokalene. Og ungdom faktisk, kanskje en ungdom. Fordi at de er ute på de arenaene der de finnes. Så, sånn at vi dro ut, de hadde faste skole, alle stangehjelperne hadde faste skole som de har kontakt med, og som de samarbeider med lærerne. Vi kunne ikke ha faste barnehager, for det er så mange barnehager, men vi var godt kjent ute i barnehagene, og tilbrakte mye tid ute i barnehagen. Sånn at vi gjorde alt da på de her ungene sine premisser. Etter hvert i 2015, så, eller 14 var det nå først, så jo både politikerne og rådmannen at dette var jo veldig ressursbesparende, og ikke minst var befolkningen var veldig fornøyd. Og det er egentlig det dere må gå etter. Hvis dere vil vite om det dere gjør har lykkes, så må dere spørre befolkningen. Det er sånn dere kan vite. Og ikke, da mener ikke jeg på slutten av et sånn samarbeid, for da er mange fornøyd. Så sånn brukerundersøkelser og sånn, da får dere gode resultater. Liksom. Men hva er det på folkemunnet i bydelen? Hva synes de om Lerkendal hjelper? Hva sier de? Og når dere begynner å få at folk tar kontakt med dere fordi at naboen anbefalte det, fordi at jeg har en venninne som har vært hos dere. Fordi, ikke sant? Da vet dere at dere har lykkes. Ikke fordi at fastlegen sendte dem til dere, eller at barnevernet sendte dem, men fordi at de faktisk kommer frivillig, fordi at de har hørt at her kan jeg få god hjelp. Da vet dere at dere har lykkes med det her. Da. Så det var det politikerne fanget opp. Så i 2014 så bestemte rådmannen at han ville at vi skulle slå sammen da, det som heter avdeling rus og psykisk helse for voksne, og den nære familiehjelpen, til en tjeneste, og så skulle vi jobbe på tvers da. Og da, det har gitt, det er litt, Trondheim er en stor by med mange innbyggere, og man må på en måte, man kan ikke være alt for, ha for store enheter heller, men det ga en veldig bra sånn synergieffekt på det med å se helhet hos familier, og at ikke voksne og barn ble helt sånn. For de som jobber med voksne, de ser liksom ikke barnet. Det sa de, mange av de som jobber med voksne. De ser ikke at det er et barn i denne familien som kanskje ikke har det så bra. Og så lærte de som jobber med barn, lærte mye om spesielt rus. Hvordan de skulle greie bedre å oppdage rusproblemer i familien. Ja? Ja. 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 Ja, så fint.
Ja, vi jobbet masse med det, med skolehelsetjenesten. Vi fant ut på et tidspunkt at vi ville ikke ha det der trappetrins. Liksom ungen kommer til helsesykepleier i skolen, og så kanskje hun sendte til oss, og så skulle vi sende det der. Så vi tenkte, nei, barnet må komme til et sted, og så må den som møter først be om hjelp. Og ofte var jo det helsesykepleier i skolen barnet kom til først. Sånn at da gjorde vi en periode, så hadde stangehjelperne på team barn og unge, da. Det var det teamet som jobbet ute eller med skolealder, de hadde møter og de var tett på helsesykepleierne i skolen, og hadde møter sammen, kompetanseheving sammen, gjorde veldig mye sammen, og så parret de seg, sånn at det var en stanghjelper og en helsesykepleier som var sammen ute i hver skole. Og så hadde jo helsesykepleieren hadde mer tilstedeværelse i skolen, men kunne da alltid, hvis de trengte hjelp, bare koblet på sin makker da. Og så kunne de gjøre det sammen. Og så ble det ikke sånn at den der ungen eller ungdommen ble liksom sendt til en ny tjeneste. For det er det verste unger vet. Det er at de skal fortelle på nytt og på nytt og på nytt hva som er problemet, og de mister tilliten for hver ny person de kommer til. Og til slutt så gidder de ikke mer. Så bare gjør de det ikke. Så vi jobbet mye sammen med helsesykepleierne, at vi enten hjalp dem, eller gjorde det sammen med dem, eller at vi fikk en sånn bra, at det ble bra for ungen da, den overgangen. Så det tenker jeg, for det var veldig fint at du spør om det, og dere må bare spørre også, for at det er sånne ting jeg liksom husker ikke, eller vet ikke helt hva, det er så mye man kan snakke om da. Men det som var et mål innenfor barnefeltet, så har vi har bygget opp så mye forskjellig, sånn at vi har et team for alt, liksom. Ofte er det metodebasert, PM2-team og Marte Meo-team og ditt og datt og sånn. Sånn at det som var også en sånn viktig greie for det her familiehjelpet, det var at vi skulle samle det som alt som jobbet med barn og unge skulle samles i denne hjelpen, og så var det de som skulle gå ut. Og så hadde vi barnevern som gjorde sine ordinære oppgaver, men alt forebyggende barnevern og hjelpetiltak som ikke krevde et vedtak, det skulle stangehjelpa utøve. Så barnevernet den dag i dag finansierer en hel stilling i stangehjelpa. Men da er det aldri nei i vår munn. Hvis barnevernet ber om hjelp, kan dere hjelpe denne familien, da gjør vi det. Det var ikke sånn at vi jobbet på vedtak fra barnevernet, så de hadde også noen egne folk som gjorde det. Men hvis barnevernet så at det var en familie som ønsket hjelp, og de var motivert, og det var liksom greit, og de hadde gjort undersøkelse, så sa de, ta kontakt med stangehjelpa, vi avslutter i barnevernet nå, stangehjelpa kan hjelpe dere. Eller hvis en familie tok kontakt med barnevernet og bare trengte hjelp, så det var ikke sånn bekymringsmelding egentlig, det var mer, vi trenger hjelp. Da sa barnevernet, gå til familiehjelpa, som vi het før da, eller stangehjelpa, de kan hjelpe dere. Og så var det jo vår jobb å finne ut, er det her bekymringsverdig? Så det var ikke sånn at vi ikke meldte bekymring. Så hvis vi da jobbet med en familie, prøvde å hjelpe dem, hadde dialog med barnehagen eller skolen, og så at det her, det funker ikke, alle rundt var like bekymret, det er et eller annet her som ikke vi får tak i, vi foreldrene sånn og sånn, så melter vi bekymring. Så det må være tillit da. Tillit til at alle kan oppdage barn. Men da slapp jo veldig mange familier å gå inn i barnevernet. Så til slutt så ble det her lovnadene våre til rådmann, det ble faktisk oppfylt da, med at barnevernet fikk mindre å gjøre, og barnevernet kunne konsentrere seg mer om de alvorlige sakene, og ikke alt mulig annet, for det gjorde vi da. Og det ble også bedre for familien, fordi at det er tross alt mindre stigmatiserende å være i en sånn type hjelp. For i Stange så er det sånn at alle, det å være i stangehjelpa, det er liksom som å gå til frisøren, holdt det på å si. Nei, det var litt, det skal ikke det være, altså. Men det er ikke noe, utifra at det er ikke noe sånn skamfullt på et vis, at man må ha hjelp.
jeg vil absolutt ikke at alle skal dit, men av og til føltes det faktisk litt sånn. Så vi var jo opptatt av at de skulle komme seg fort ut igjen og sånn da. Ja. Så ennå det å skulle være i barnevernet på en måte. Sånn sett så fikk vi en sånn god synergi, og at alle barn da slapp å bli sendt rundt. Og vi henviste veldig lite til spesialisthelsetjenesten. Det var mer hvis foreldrene ønsket det, og de hadde behov for en diagnose eller, ja, eller noe sånt. Ok, da er jo snart 12. Er det noen spørsmål til slutt? Ja. Det ble noe styr med at dere ikke diagnostiserte, og det var en debatt på det. Ja, det var i 2016, for jeg er jo så storkjefta på en måte. Så, for det der med diagnosene, det var et stort poeng for oss. Når vi begynte, så tenkte vi jo ikke at det var så spesielt, for det var jo ikke noe vi skulle holde på med i kommunen likevel, liksom. Men så var jeg ute og snakket, jeg hadde en kronikk om det, og snakket om det i media da. Og da vet ikke jeg hvordan fylkesmannen fanget opp det der, men det gjorde de nå. Og satte tilsyn på meg på grunn av det mediauttalelsen da. Og så ble det tilsyn, det var ganske stygt på en måte, som de hadde først på meg, og så på hele Stangehjelpa, der vi måtte levere journaler, og det var en del sånn. Og det var masse styr og runder med det, og vi sto på og kontaktet jo både Bent Høie og Storting og alt mulig for å få hjelp. For vi fikk at det ikke var lov. Alle skulle ha diagnose, og det var jo psykologene som gjorde det her til et problem. For så lenge vi hadde psykologer, så skulle det diagnostiseres. Men så ble det så mobilisert så mye. Ja. Eller de skilte ikke på det. Det bare var Stangehjelpa. Men det var når vi jobbet med voksne. Så det var journalforskriften, liksom. Barn, voksne, ikke nøye. Men så ble det mobilisert såpass mye fra departementshold, at, og hvilke telefoner som ble tatt imellom de der etatene, det vet ikke jeg. Men i hvert fall så ga de seg på fylkesmannen, og de rett og slett ga seg på det. De har aldri kanskje liksom innrømmet det skriftlig, men de har sagt det muntlig i møter, og de på en måte, ja, det var en veldig merkelig prosess, men de forfulgte det ikke da. Så nå er ikke det et problem lenger. Heller ikke med voksne. Vi skriver problemforståelse i alle journaler, og så skriver vi bare hva det handler om. Og det var bra nok for dem da, til slutt. Så denne diagnosedebatten, den la seg egentlig i 2017. Men psykologforeningen driver jo å holde liv i den, av grunner vi bare kan spekulere i. Så det er mer de som holder på med det nå. Fylkesmannen og Stangehjelpa er ikke så opptatt av det lenger. Det har liksom lagt seg.